Har en av dere 30 sekunder bare til å kan bare glede meg? Sier du fra? Ja! Da stoler jeg på deg. Du skal ikke glede deg? Ja. Stopp! Hæ? Du må jo be meg stoppe. Jeg ropte stoppe. Nei. Stopp, sier du. Men jeg ropte jo til deg stopp. Nei. Du sa ikke stopp. Stopp er vinduet og sa stopp. Du står og ljuger meg i trynet. Du står og ljuger meg til trynet. Jeg sa faen ikke, så det er greit. Må dette erstattes? Har du pris på det? 15 000, hva skal du gjøre? Jeg kan se om det ligger noen førekort eller noe inne her. Jeg rører den ikke. Den luften er fra alle. Nå har jeg navnet. Nå kan jeg gi deg kaffe. En frekk jævel. Frekk jævel, bare fordi dere i Nord-Norge ikke klarer å rygge med henger. Du skal slite på ryggen hvis du bare kan stå der og passe på så jeg ikke krasjer den. Fram! Ja, men jeg kjørte fram. Er det fram? Ja, men jeg kjører den veien. Nei, det er ikke den. Han ber meg bare rygge på, og så treffer jeg. Men du må jo si stopp. Du har vært i 15 000, da. Men hvorfor sier du ikke stopp? Du, jeg sa at du må kjøre fram. Ja, jeg kjører jo rett fram, men. Fram er jo for faen den veien. Du rygger den hvor jeg er fra. Jeg er fra Sør-Norge. Det høres jo faen ikke ut som du vet forskjell på fram og fram. I Nord-Norge, fram. Den veien. Ja, i Sør-Norge er den veien vi kjører fram. Vent da, jeg skal ta bildet av han der. Du tar faen ikke bilder. Vi går rett. Ja, for dette her skal ikke jeg betale. Jeg kommer til å legge ut deg som kriminell på Instagram hvis ikke du kommer nå og gjør opp regningen din. Nei, det er klart. Han skal betale. Jeg skal ikke betale noe av det her. Han må betale. Han, to tastetrykk, så har du lagt ut som en kriminell. Ja, ikke ødelegg den døra også. Det har jeg lagt opp døra der. Faen, stek meg riv høy, da. Ok. Har du lyst til å bare, kan du bare stå og bare, kan bare glede meg? Stopp litt. Kjør! Nei! Stopp! Helvete! Har du lykket med hengesår? Nei. Nei. Skal jeg hjelpe deg? Gjerne. Takk. Hvem er sitt som sto på den kjapen? Jeg vet ikke. Ja. Det var en dør til 15 000, da. Var det du som kjørte i? Det var han som kjørte i. Jeg har fått her. Du rygget bak på det. Du ser jo hvem som satt i bilen. Du, ikke kjør deg. Du satt i bilen. Det er din bil. Er det min bil? Jeg er jo bare her. Du så hvem som satt i bilen. Jeg har min bil der. Jeg kom ut av bilen. Ja, jeg satt i den nå, for jeg spurte om han skulle bak hit. Han kom og skulle rygge inn der. Skjøt på deg. Du, vi snakker vindestemme her. Vi snakker vindestemme her. Jeg skal faen meg gi deg inn i stemmen. Nei, du, hør du. Ja, men nå må du høre.